fiender forut. Det ser ikke bra ut. Spring an! Warum springst du nicht an, verdammt?
Jeg har ikke mer ammunisjon. Hvor mange er det der inne? Fight
Større enn jeg trodde.
Hører feil i takt. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med en nøtt og stopper det. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Vi kommer snart. Pass døra. Skynd deg! Det kommer noen. Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Thank you.
Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner fortsatt ikke. Vi må stoppe deg for å produsere mer tomt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Ah!
Kom igjen. Lastebilet. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer sikkert fra broen. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Og kommandoen! Følg meg! Det er ikke kommando. Det er datteren min. Meine Tochter! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du?